jeg synes prologen var litt tungt, og så kom det seg litt og litt i løpet av heatene, og så ble det en bra spurt på, i finalen. Ja, det var en godkjent heat, i hvert fall. Kom til finale og fikk en andreplass der, og følte meg egentlig bedre utover dagen. Det er fortsatt litt å gå på i prolog, mangler litt fart når jeg går alene, men jeg fikk i hvert fall en bra gjennomkjøring i dag med tre heat, og det tar jeg med meg videre. Og ganske overlegen, hva føler du selv? Ja, det virket greit. Jeg fikk styre og stelle litt, så det var bra. Dine tanker fremover nå? Ja, først og fremst er det trening som blir fokus. Vi håper å få trent litt mengde og kombinert det med noen hardøkta og prøve å komme litt bedre form. Og så fylle på med noen konkurranser igjen fremover, det er planen. Nei, jeg håper å få gå på World Cup og få en god erfaring der. Og så tar vi det derfra.